Denne filmen ble laget etter boka A Death in Canaan, hvor Joan Bothell beskriver hva som skjedde i denne lille amerikanske byen i 1973. Lederne i Polen kan komme til å be om militær hjelp fra sine allierte i Warszawapakten dersom den sosialistiske staten kommer i fare. Det var talsmannen for Kommunistpartiets sentralkomité i Polen, Józef Klasa, som sa dette på en pressekonferanse i Warszawa i dag.